arbeidsmiljø utrolig bra. Det en ærlighet og oppriktighet og en enormt engasjement. Utrolig mye kunnskap i firma. Og veldig, alle jobber mot samme mål. Det en veldig samlende ja, lagfølelse. Noe av det viktigste for å få nye teammedlem hos oss, det det at du har en ærlighet og en oppriktighet, og at du har en bra kunnskap. At du har et engasjement, og at du virkelig vil være en del av teamet. Det viktig å være veldig selvstendig, så det et stort ansvar for deg, men det være en del av teamet og være trygg, det viktigst for oss. Det som spennende med det at de som sagt, de veldig innovative. De ønsker å ligge i front, og det store endringer i markedet, og de bruker midler for å klare å være i fronten av markedet hele tiden. Det liksom strategien til Yardok, å være i fronten, så det utrolig spennende.